Visste du at fergene i Norge har like store utslipp som over 200 000 fossildrevne biler? Majoriteten av fergestrekningene kan ha drift med null eller lav utslipp. De elektriske fergene kan hurtiglades på samme måte som elbiler, bare mye kjappere. Dermed kan vi bruke fornybar energi til å flytte biler på tvers av fjorder og transportere pendlere i og rundt de store byene, helt fritt for utslipp. Mindre lokal forurensing ikke den eneste fordelen med slike passasjerferger. Økt kapasitet på passasjertrafikk til sjøs kan også føre til lavere belastning på veiene. Nok en bonus at mange fergestrekninger kan få lavere driftskostnader med elektrisk drift. En satsing på elektrisk skipsfart gir næringsutvikling og flere grønne arbeidsplasser i Norge. ABB stolt av å være med på å utvikle teknologi for elektriske og hybride kraftsystemer. Teknologien klar for storstilt sjøsetting, for en bærekraftig kollektivtransport, helt elektrisk.